Åh, her koker det i heimen, og vi klar for litt julemat. Ribba akkurat kommet ut av ommen. Den sprø. Team Ribba har levert den gangen også. Den står Trond og kutter opp nå, for jeg måtte jo selvfølgelig skru på så dere der hjemme kan være med. I dag så det vin til julemat i x antall varianter. Og jeg vet det noen som lager pinnekjøtt, jeg vet det noen som lager ribbe, som oss. Se her, Trond, her kommer den. Skal vi dukke? Sett meg ned, og så... Så det klar. Ble det sprøtt? Det ser sprøtt ut. Åh, jeg veldig fornøyd med ribba. Det ser veldig bra ut også. Jeg veldig fornøyd med ribba. Så vi har da gjester i studio. Selvfølgelig når man lager mat, så må man ha gjester. Så vi har da Trond med min side, og så har vi av og til dukkene inn i kamera, så vil du se en alvelue. Det da Tronds fru. Akkurat nå ser vi bakhodet ditt, så det veldig fint. Så hvis vi hopper en et hakk til siden... Nei, der det borte. Der det borte igjen. Det var bare inne når Trond dukket opp. Ja, uansett. God kveld. Kos dere med mat og drikke, sier Ole Johan. Han har vært på Pole og kjøpt seg, etter gårsdagens smaking, kjøpt seg Uruguay. I Sarpsborg. Nei, Rygge. Den var to, Rygge. To igjen. Ja, han dro, dro til Rygge. Han fikk i hvert fall tak i to av denne toppvinen som vi testet i går. Det var lydelig. I dag så skal vi snakke litt om jul, og som sagt om julemat, og hva man må tenke når man tenker julemat. Vi har lagd en enkel ribbe. Ribbe, rosenkål, medisterkaker, poteter, brun saus og rødkål tok jeg. Jeg droppet surkål. Gikk for rød? Helt rød, ok. Er det greit? Ja. Ingen som klager der hjemme. Og André, Dorty, bor oppe på havnet. Dorty, det er hyggelig. Han sitter nå og skal spise pinnekjøtt. Problemet at kona hans har begynt å åpne alle vinene, så han sitter jo og pjaller borte i stua der sikkert, mens André står og sliter og får alt det til. Jeg fikk en liten snap av han i sted, at Kristina har startet, så her blir det spennende. Vi skal jo da gjennom veldig forskjellige typer viner i dag, og du tror hun lurer på hvilken rekkefølge de skulle bli. Ja, og der fant jeg ut at jeg skal få lov til. Du skal få lov å finne ut av hvilken rekkefølge vi skal ha. Jeg har ikke sett på hva det en gang. Nei. Det en Pinot Noir. Det en Barolo. Barolo. Det en champagne. Ja. Det en, ikke en Chianti, men det 10 meter utenfor Chianti. Ok. Og det en Pinot Noir. Chianti og Barolo mot slutten. Ja. Pinot Noir nummer 3. Jeg tror vi begynner med den. Vi går til Pinot Noir, og så går vi på Barolo, og så tar avslutt med Chianti utenfor. Ja. Var det riktig? Din kone var rett. Vi skal begynne med champagne, så vi skal gjøre sånn. Vi skal bytte plass på. Sånn skal vi gjøre. Her planen i dag. Vi pleier alltid å ha det andre verden, vet du. Ja, at vi skal begynne å drikke derfra. Ja, nå orker jeg ikke noe for at det blir så mye. Jeg får bare, være. Der kom aspergeren min kikket inn full mugge. Er det nok lettere å finne en vin som passer til julematen enn til chilipølser? Ja, vi hadde jo en test med Norges chili sine chilipølser her, for det halvandet år siden snart. Ja, det var under korona i hvert fall. Ja, det var vinteren i fjor. Ja. Og vi svetta og rant og hutta og sto på. Men vi fant det til slutt en veldig søtelig risling. Så det bra, Magne. Bra du med. Så i dag så det da, og det mange som ser på også, så folk, vi gleder oss i Austevoll. Solen ble sprø, sies det her også. Det god stemning. Det helt greit. Men vi får begynne med, vi må ha noe glass bare sånn imot det julemiddag og så videre, for vi skal jo da snakke om de forskjellige rettene. Hva det man spiser til jul, Trond? Altså ribbe, pinnekjøtt. Ja. Ja. Rype. Hæ? Rype. Rype? Ja, for vi spiste rype en del ganger, og rekke opp hånda de som liker rype. Vil du ikke rype? Nei. Hvorfor ikke? Altså, en munnfull med hagel? Ja, det det smaker liksom, nei, men altså, det jo med viltsmaken som jeg ikke det kan være veldig viltsmak på de. Så jeg har alltid fått den der barneripa, det vil si de har lagt den i melk eller fløte i et halvt døgn eller sånt, i kjøleskap, for å få bort den viltsmaken. Vil den da? Da vil jeg ha den. Og hva lærte vi her når du skal åpne? Vi skal jo ikke... Vi skulle vri flasken, ikke korken. Det helt riktig. Vi, og dette her det morsomt, vi begynner med champagne. Og champagne kan jo i for seg funke til alt. Og av julematen. Men jeg satt vel den champagnen opp til
lutefisk, tror jeg. På eventet. Så tror jeg satte den opp til lutefisken. Da skal jeg bare dobbeltsjekke det, så jeg ikke surer meg helt. Nå er det her også, Knutson. Ja, ja. Det er bra. Men vi fortsatte ja. Pinnekjøtt, ja. Ribbe, og ja. Pinnekjøtt er jo to måter, dampa og levert bare dampa, og ja. Dampa og stekt. Da er det ja. To forskjellige typer, synes jeg da, men det var ikke du enig. Torsk. Juletorsken, ja. Juletorsken. Og så er det vel julskinka, men det er vel kanskje ja, det er svensk. Men det er svensk. Altså, jeg har møtt et par stykker som har det faktisk, som er norske. Ja, da har det vært mye på systembolaget, alt jeg på å si. Det er det den, kanku, ja. Det er folk som spiser på julaften, av alle ting. Er ikke det mer enn nyttår? Ja, men folk spiser. Ja, ja, folk spiser. Jeg har hørt det jo. Ja. De er sikkert veganere, eller noe der etterfor. Ja, nøttestek er nøttestek, da for ja. Veganere. Og da har vi runda. Ja. Vi har da fokus på lutefisk. Ja, det ser du, kalkun. Ja. Ha! På julaften. Ja. Ja, det kan dere jo svare i kommentarfeltet. Hva spiser dere på julaften? For da slipper vi å ramse opp og bli uenige her. Vi trenger ikke å begynne å krangle vi. Nei. Hvis de sitter oppe på haven og spiser kalkun, så skal de få lov å sitte på haven og spise kalkun. Det er det. Men vi har da fokus på lutefiske. Vi har fokus på pinnekjøtt, ribbe og juletorsk. Det liksom de fire vi har tatt for oss. Juletorsk snakket vi litt om i går etter sending. Hva er det, holdt jeg på å si? Vi snakket om eggesmør. Vi gjorde faktisk på sendingen. Ja. Vi snakket om eggesmør og hei hvor det går. Og det var fint første juledag for å få en liten dupp mellom pinnekjøtt og ribbe. Spørs hvilken rekkefølge du har til. Ja. Så er det greit å ha litt, fisk. Men vi begynner da med, vi har til og med svenske som sitter og ser på nå. Litt nordent entusiast. Vi tapte 1-0 mot Tranmere i dag, men vi hadde veldig dårlig lag, så det er i og for seg greit. Hvorfor gjorde det egentlig? For det egentlig burde vunnet. Ja, vi slo de 4-0 her for... Ja, det var det jeg leste det også. Ja. Men grunnen til at vi tappte 1-0 var at vi har fått så mye skader, så vi hadde nesten ikke noe benk. Altså, vi stilte opp med det vi kunne. Og halve England er jo utsatt på grunn av covid. Men det var en kamp som ble noe av, da. Så er det. Sven spiser pinnekjøtt. Så det er bra. Men vi begynner da med, i dag skal vi spise litt også, for det som er morsomt er at pinnekjøtt og ribbe har en del sånne fellesnevnere som gjør at faktisk vin kan passe til hverandre. Så vi skal begynne med de to første, og da skal vi bare drikke, ja. Og så skal vi begynne å spise. For vi er jo team ribbe. Og for dere som lurer på hvorfor jeg har kjøpt denne team ribbe, den har jeg kjøpt til en spesiell anledning. Hun jeg bor sammen med er fra Bergen. Og annet hvert jul så hender det at vi må til Bergen. Og da, hva spiser vi på julaften i Bergen? Og der er det alltid pinnekjøtt. Ja, så jeg kjøpte denne Team Ribbe-genseren. Ens æren, fordi at da vi da var på julaften, så gikk jeg jo dress, og vi var i kirken og alt var det sånn som det så hører og bør. Og så bare, ja, men da kan vi gå og sette oss da. Og da bare inn på soverommet, på med Team Ribbe, og ut igjen. Og ble selvfølgelig... Det var morsomt, ja. Men det var også en litt sånn... En lite overstreng. Ja, det skal ikke komme her på meg, så det var humor. Du, vet du hva? Den Norges chili, han er litt enig. Dessert til julemiddagen er litt viktig også å få med. Man pleier å ha riskrem, er sikkert noe annet også, men riskrem er viktig i julematsamling. Vi, da jeg var liten, vi hadde multikrem. Vi har alltid multikrem. Ja, mens multikrem. Nå har vi karamellpudding på julaften. Bestefaren lager karamellpudding. Ja, ok. Men hos oss så er det multikrem, uansett. Og jeg kan også spise 10 porsjoner, det er det beste jeg vet. Men jeg spiser det bare en gang i år, ja. Så derfor er det sikkert en rikkot. Riskrem er selvfølgelig en greie. Og jeg vet at Norges chili har jordbær-saus til riskremen med chili. Så det, hvis dere har lyst til å prøve det, så bestill det hos Norges chili, det vet jeg. Og så står det beste juletradisjonen er at alle begynner å invitere nye medlemmer. Helt gratis tradisjon. Helt enig med Are. Og her er det da riskrem til dessert. Men i dag så er det da lutefisken som vi skal begynne med. Lutefisk er jo noe jeg har slitt med i ganske mange år. Det har jeg et anstrengt for. Ja. Men så har det begynt å komme. Jeg ble da invitert på en lutefisk-greie på Lofoten restaurant på Aker Brygge. Da vi skulle teste rødvin til lutefisk. Og jeg er såpass interessert i rødvin, så jeg synes dette var kjempespennende. Og da hadde jeg ikke spist lutefisk på kanskje 5-6 år, og synes at lutefisk, så lenge du har 1 kilo bacon på toppen, så smaker det jo fint. Men da måtte jeg jo liksom forske litt på dette, og da synes jeg faktisk lutefisk var ganske godt.
Men det tar litt tid å bli vant med lutefisken. For det og jeg vil at den skal være litt fast. Hvis den helt bare renner ut, så det bare et gelé, og det ikke noe særlig. Geléfisk. Ja. Men til lutefisk kan jeg fortelle hva man bør drikke. Hvis du, som sagt, champagne funker alltid til det meste, fordi at i champagnen, og vi jo da på Bruno Michel sin her, så det masse syrlighet, eller det eplesyre. Det grønne epler, og det friskhet, og når den da kommer i kontakt med baconet, og altså, lutefisken smaker jo ingenting. Nei. Altså, det jo... Så du egentlig kunne bare spist sånn der gelatin med bacon. Alt tilbehør på, og så kunne du bare kalt det hva du ville. Så, og her, jeg synes denne champagne til Bruno Michel, og jeg må jo ta frem champagne med donen, Bare så vi går gjennom det. Hvordan lager du champagne? Og her, i dag det champagne. I dag det ekte champagne, så jeg kan trenger ikke å si her om dagen, så snakket vi om da tysk champagne og så videre. Mm. Men det ekte champagne, det lager du ved at du først lager en vanlig stillevin. Hvitvin, sånn. Selv om du har både rød og hvite druer, men du tar druehusen, presser fort ut, lager vin, lar den gjære en runde. Så heller du sukker og gjær opp i flaska. Og så for den, når sukker og gjær spiser hverandre opp, så lager det boblene. Det sukker og gjær som lager boblene. Og det vet man for eksempel i brød. Når du lager brød, du lager masse brød. Så inni brødet ditt det masse små hull. Og det sukker og gjær i brødet, i deien som har spist hverandre opp, og lager masse små hull. Og derfor det noen ganger at champagne lukter litt som brød, brioche og så videre og så videre. Jeg har selvfølgelig fått en plansje, her det. Så når man har tatt opp i sukker i her, så kan man lagre det. Det kan man lagre så mange lenge man vil. Vi snakket jo om her om dagen, Trond, så var det noen som har lagret i 7 år. Dette en non-vintage, så den har ikke noe årstall. Så her lager de bare ny, altså de tar bånden av denne tanken hvert år, og så tapper de ut på flaskene. Og så begynner man å snu på disse flaskene. Og så får man dette bunnfallet, altså sukker og gjær avskallingen. Det går helt ned i korken, i tuppen. Og så fryser man i tuppen, og så tar man ut dette bunnfallet, og så tar man litt oppi for å få dosasj, og så har du i for seg lagd. Og hva var det dosasj var igjen? Dosasj det kan være litt sukkervann hvis du vil ha den litt søtere. Ellers kan det bare være hvitvin for å få den opp på den nivået. Ja, så du har et viktig antall milliliter i en flaske? Ja. Okay. Ja. Og nå gjørs dette maskinelt. Før så gjorde det for hånd. Ja. Så det liksom greia med champagne. Så nå har du lært å lage champagne. Det ikke så jævlig vanskelig. Denne her på 70% Chardonnay og 30% Meunier, altså Pinot Meunier. Og så det da den siste druen der, Pinot Noir, som de tre druene du bruker i champagne. Mm. Og den lagd lett rett sør for Epernay. Og champagne-distriktet da Reims, som den store byen, og så det Epernay, som champagnebyen, der alle de viktige, kule champagnehusene holder til. Der har du faktisk champagne, Champs de Champagne, Champagnealléen, som en gata, der ligger de oppover, tett, med sånne flotte slott. Og under gata der, så ligger også vinkjellerne tett, men de går helt sånn inntil hverandre. Så under der, så det et par millioner champagneflasker som under bakkenivå. Så det den største ansamlingen. Og der sier Sven, litt skarpt i ribbo, sier han. Denne diskusjonen hadde i går også. Ja, det kan være litt for mye syre til ribba. Men til, det veldig mange sier at champagne funker til alt, men Sven da litt uenig. Og det i for seg greit. Jo, men han sier bare han skal skarpt i tillegg. Ja. Det det, han sier ikke at ikke champagne. Nei, men han har spist ribbe, og han... Jeg tolket det at han har et skarp en ved siden av. Nei. Han mente at denne her var for skarp. Ja, han har lagd ribbe. Men vi kan jo forsyne oss litt, så kan vi jo se hvordan det går. Og jeg har lagd smørdampede rosenkål. Det jeg veldig glad i. Det må sies, det første jeg har lagd i hele mitt liv. Det å spise mens man i den situasjonen vi nå. Ja, og prate. Det kan jo folk synes kan være både spennende og... Ja, men det sånn. Og... Den er landet litt. For vi må prøve om det passer til champagne også. Og jeg veldig fornøyd med ribba mi i dag, i hvert fall på svorsida. Og så får vi se hvordan det...
Hvordan sitter du smaken også? Jeg pleier jo å lage mye asiatisk ribbe. Så nå som det er juletid, så det anbefaler jeg. Det høres nesten ut som den der Wenche på God Morgen Norge. Nå som det er juletid, da, så anbefaler jeg dere å kjøpe inn masse ribbe. Og så tar dere og legger det i frysen. Og så kan man bruke det utover resten av året. Åh, for et tips! For et tips! Jeg har tatt det. Ja, det må jeg forsikre meg. Vi prøver da om den er skarp til ribbo. Den er ikke ute, den er ikke ute, den der. Det er den ikke. Nå har jo for eksempel André som sier at de har lagd pinnekjøtt, og da Sven som da har lagd ribben, vet jeg ikke hva dere andre har lagd. Men nå har vi muligheten til å sjekke hva som ikke, altså du, altså, nei det funket ikke. For du får også den greia. Jeg synes ikke det var så off med... Jeg synes... Nå er jeg han som ikke kan da, men jeg synes jeg smakte brød av... av champagnen. Det gjorde jeg ikke først, men når jeg spiste når du fikk den med sausen og, ja, og sånne ting da, så ja, synes jeg jeg fikk fram brødsmaken. Altså, ja, den brioche-fyllingen. Ja. Ja. Men jeg vet ikke om det var på grunn av sausen eller på grunn av noe av det. Da tenker du utbeina, fylt og rullet tynnribbe. Helt riktig, André. Da lager jeg asiatisk ribbe, eller da, kunne du lage italiensk variant også? Porchetta. Porchetta, porchetta, porchetta har jeg hørt her. Og jeg liker at det knaser så godt av svoret her, at folk sitter i det lenge. Men, vi må... Når jeg lagde sendingen i dag, eller lagde bilder og liksom forskjellig, så måtte jeg greide, hadde jeg ikke lyst til å ta bort for det som ikke var med på smakingen i går, så snakket vi om jule, altså vin til julegaver. Og det var en veldig hyggelig smaking, og da snakket vi om Sant Nicolas, altså julenissen, eller han som er opphavet til julenissen, og jeg synes den historien var så fin, så jeg tenkte jeg bare skulle repetere den for dere som er nye, som ikke var med i går. Men da, fra 280 til 343 etter Kristus, så var det en kar som het Sant Nicolas. Han var biskop i Myra, og det ligger i da, nåtidens Tyrkia. Og han var ganske rik, så han arvet foreldrene sine, som døde faktisk av en pest, i og med at vi er rett oppe i en pandemi, så passer det greit å nevne at det folk strøkte med før også. Ja. Han ville gi bort alle sine eiendeler. Han har vokst veldig, han var jo prest, så han bodde jo sikkert på kirken og hadde sitt. Så han prøvde da å gi bort eiendelene sine, så var han litt sånn at han hadde ikke så lyst til at folk skulle vite at det var han som hadde bort. Så han lagde jo pakker og gjerne slapp gjennom vinduet og gjennom pipa og la det på trappa og så videre. Så det var da faktisk den første oppgaven, eller opprinnelsen til julenissen. Her er han. To bilder av han. Han har jo skjegg, og han så sikkert ikke sånn ut. Men han har skalla type med skjegg, som det ser ut som på denne bildet, og så har han litt mer hår på det andre bildet. Men Sankt Nicolas, han var også med i kirkemøtet i Nikea i 325, der de bestemte hva som skulle være med Bibelen. Så nå har dere lært litt grann om opphavet til julenissen også. Det passer fint, for at vi er ute og kjøper julegaver om dagen. Skal vi se, Ingeborg sier inne. Hæ? Vet du, jeg lurer på om kanskje biskop... Jeg tror det var til... Det er ikke sånn, hei, jeg er inne. Bare bruker denne chatten til å gi meldinger mellom hverandre. Nå dro jeg selv i blod. Ja. Men... Og jeg må prøve til medistikak også. Nei, også ikke til medistikake. Men er det pepper og salt som gjør at den klarer seg godt mot ribba? Ja, altså det er salt, pepper, fett. Ja.
og syrlighet, men når medisskapen kaken som veldig tett, da knakker. Bare prøv en liten medisterbit, og så... Vet ikke. Men vi skal gå videre til jultorsken. Jultorsk er jo noe som man kan gjerne ha første juledag, for da har man spist gjerne ribbe på julaften eller pinnekjøtt, og så trenger man I hvert fall en hviledag med litt lettere mat. Og da da kokt torsk med eggesmør. Helt fantastisk. Og gjerne med så mye eggesmør som det mulig å lage. For eggesmør, egentlig så kunne det vært eggesmør med kokt torsk. For det hadde vært helt magisk. Til eggesmør med kokt torsk så har jeg valgt en jæskla billig vin. Det var da du nesten forsnakket deg i går, da. Ja. Men da har du, ja, riktig. Da forsnakket meg igjen. Så jeg valgte en Pinot Noir fra sydligere deler av Frankrike. Og Pinot Noir er jo en drue som er litt vanskelig å lage god, men jeg har selvfølgelig litt, og her nå må dere lese hvis det, dere som sitter og spiser nå, så trenger ikke lese alt, jeg skal lese litt for dere. Men det som typisk med Pinot Noir er jo da selvfølgelig disse kirsebærtonene. Og her mener de også at det cranberry og raspberry, bringebær. Og hvis de har vært på fat, så det da det vanilje, lakris, litt sopp, litt lær, og tobakko, og cola, og karamell, og gudene vet hva de ikke har inne. Og... Den lukter. Har en litt sånn medium til lav tannin, altså si at de er ikke så, de sitter ikke så hardt i, hardt i leppa, og så det høy syrlighet. Og så det da de forskjellige navnene som de, og Spätburgunder da i Tyskland som kanskje mest kjente. Og så dette en ganske lett og ledig vin, og det lukter da, jeg synes nesten... Hva det lukter? Kirsebærgodis, altså ja, rød lettere. Ja. Ja. Sånne smågodt kirsebær. Rød fisk. Ja, rød fisk. Ja, det så gøy når det lukter rød fisk, for jeg dritglad i rød fisk. Ja, det jo. Så det jo superdig. Her det rød fisk hele veien, og... Masse frukt. Og til torsken, som da en ganske mild rett, så vil jo denne her komme. Jeg tror at hvis vi tar en bit av ribba nå på den her, så vil den drukne helt, for den har for mye frukt. Og... Jeg prøver litt i den. Og... Altså, problemet med denne ribba er at den... Svoren så hard og... Ja, du må legge den til bløt i saus. For å få den opp. Åh. Jeg synes denne middagen er veldig god, jeg. Tiden er stor, altså. Jeg må ofte øve et par dager, for jeg lager jo bare ribbe, juleribbe i året, så jeg liker å øve. André sier det lukter absolutt kirsebær. Ja. Men raspberry, altså tranebær, vi kjøpte jo tranebær, just. Og det synes jeg på en måte kan få litt smaken av. For den tranbærjusen, den litt sånn... Den litt sånn kunstig i smak, hvis du skjønner det. Selv om det jo ikke en kunstig smak, men den smaker kunstig for meg, da. Den var ikke helt off til ribba. Den var ikke det. Og jeg drev å tekste litt med, eller vi snappet litt, jeg og André, før vi startet. Jeg måtte bare tipsa på at vi bytte klokken 7 uker klokken 8, for eksempel. Egentlig, så skulle ikke dere vært her. For jeg var egentlig invitert på et julebord. Og så skulle jeg ta med alt kamerautstyret ditt, og så skulle vi ha denne smakingen som starten på julebordet. Men så fikk jo da naboen som skulle ha dette julebordet korona i hus. Så da fikk ikke vi lov å komme på julebord. Så da måtte jeg, og jeg hadde jo ordnet ribbe og vin og hei hvor det går, jeg gleder meg så fælt, og ordnet ikke minst barnevakt. Så jeg tenkte, jeg skal ikke gå glipp av den der barnevakten. De ungene skal få være borte her i morgen. Jeg skal ikke ha dette over meg, så jeg har endelig muligheten til å sove litt lenge. Så blir det bare havnet med bare oss. Så er jo da så fint at vi har koronanaboer som har fått korona, som da... Og blitt kvitt. Ja. Nå jo helt topp. Så... Men jeg tøkste litt med André som da sitter og ser på havnet her i stad. Og... Det som jeg sa det at her tror jeg faktisk alle tre, hvis man skal følge tipsene til Vinmonopolet, Aperitif, DN, Dagblad, VG, og så videre. Og gruppen vin. Ja,
så kan jo snart alle vine passe til ribbe eller pinnekjøtt. For det veldig mange som da vil gjerne ha hvitt til, til ribbekjøtt og pinne. Pinnekjøtt og ribbe. Gjerne da risling, type sødmerisling og så videre. Hvorfor det? Nei, fordi at fettet i kjøttet vil være så lett, så bra hvis du får sødme i vinen da. Men her, i denne her, det jo sødme. Altså, ja. Den jo litt sånn søt, mild godis. Ja, ja. Mm-hmm. Godis, smågodt pinot. Som har da dette her. Også til juletorsken. Altså, lutefisk jo torsk. Juletorsk jo torsk. Så kan jo da også barbera, blant annet, fungere. Altså, fruktige viner. Jeg tror at juletorsk og lutefisk, så vil ikke disse to siste være noe å ha med å gjøre. Fordi at de blir for tunge og kraftige, så de kommer til å overkjøre selve julematen. At da sitter du bare og smaker vin. Mm. Det ikke det verste som kan skje, da. Så det bra. Ja, det var bra hvis vi hadde planlagt middagklokken. Det ser du. Altså, det veldig viktig. Kanskje jeg må begynne å ringe rundt til alle som skal være med på disse smakene. Ja, bare, husk det at nå det ikke lenge igjen, og så videre. Men det bra det at man... Men uansett så blir jo disse her sendingene blir jo liggende til evig tid. Så det ikke så farlig. Men i Norge så det jo de to mastodontene ribbe og pinnekjøtt. Nå jeg spredt. Ja, det har vært flink, altså. Jeg så fornøyd med meg selv nå. Og jeg veldig sånn selvkritisk type, som aldri bare går og sutrer og synes at alt vanskelig. Så endelig har jeg lykkes med det. Ikke sant, det Trond? Ja. Jo. Trond og jeg har kjent hverandre. Jeg hørte litt på juleoratoriet her mens jeg lagde maten. Og tenkte litt på deg. Ja, men du hører på så klart julelatt. Ja, ja, ja. Vårt album. Vårt album, ja. Som vi ga ut i 89. 88. Vi har LP-plata. Oi, oi. Både jeg og Trond, vi har gått i Sølvgutten sammen når vi var små. Det det jeg skulle frem til, så vi jo veldig glad i julerelaterte ting. Vi gode på jul. Ja, vi gode på klassisk musikk. Mm-hmm. Så mens jeg lagde, altså ribba lager seg selv, mens jeg holdt på med medisterkaker og poteter og rosenkål og saus og gudene vet hva jeg ikke holdt på med, så hørte jeg på juleoratoriet, og det synes jeg var veldig fint. Det jul for meg, da. Mm. Alle sier at Sølvguttene synger jula hjem. De ikke like gode som David var. Nei, det var ikke... Sølvguttene var mye bedre i gamle dager. Det var det. Ja. Men Sølvguttene, det faktisk en fun fact, men nå sitter vi liksom og prater litt rundt bordet. Mm. Er faktisk en fun fact at Sølvguttene nå sliter mye mer enn Sølvguttene da vi var unge på 80-tallet. Ja, for landet på etter. Stemmeskiftet. Ja. Fordi at barn går fortere i stemmeskiftet enn det de gjorde før. Og det fordi de har drukket lettbrus. Nei, jeg har ikke peiling. Helt sikkert noen av det. Nei, jeg har ikke peiling. Men det med stemmeskiftet har jeg hørt. Jeg en veldig late bloomer, så jeg gikk jo i stemmeskiftet når jeg var 17. Du var den eldste. Du stod der med full skjegg til slutt. Og... Eldste førstesopranen som noen ganger sunget i Sølvguttene. Mm. Den funket, nå prøvde jeg rødkålen også. Altså, overraskende bra denne vinen her. Den funket overraskende bra som... ribbevin også. Så fordi jeg husker ikke om det var, jeg tror det faktisk var Vinmonopolet som sa det at til ribbe så bør du ha litt friske, fruktige viner og ikke så mye fat. Mm. Men jeg skjønner litt av poenget deres. Jeg synes at det var mye. Ja. Nå skal vi til pinnekjøttvin. Og jeg har jo masse bilder og sånn jeg skal legge opp. Vi skal til Chianti, og vi skal til, jeg tok med kartet til Dog Øverdå, fordi at vi skal til den nest øverste våren her, så ser du at den ligger akkurat på utsiden av Chianti, som da det rosa på siden her, så ser du at den rosa lille rundingen, eller rødaktig, da Chianti-området, og så det da vingård som ligger da ett knepp til høyre. Og med en gang det ligger ett knepp til høyre, så kan du ikke kalle det Chianti. Nei. Men du jo stort sett lagd på alle de andre, eller på de samme druene. Her det 70% Sangiovese,
Og her står det da IGT. Og det betyr Indicazione Geografica Tipica, som en typisk vin fra området, betyr det. Ja, det egentlig for å si sånn, hei, vi bare ligger i Viken. Nei, vi ligger ikke i Asker, vi ligger i Lier kommune. Ja. Bare, men vi Asker. Ja, vi lager god vin, men vi holder bare til rett borte gata, og derfor kaller vi det da sånn typisk vin fra området, som heter da IGT. Og IGT ikke, det ikke noe dårligere nødvendigvis. Fordelen med IGT at det rimelig rett. Og for dere som liker å spare noe grunker nå som strømprisen har gått i taket, og det vil si, her nå har jeg gått med lys på i dag, så her forsvinner vel strømprisene rett til værs. Og nå, Trond og Siri, vi da på... Med Rioja. Nei, det var ikke. Det var ikke. Vi nesten ikke i Antialand. Ja. Og i går var vi på Rioja. Ja. Og dette skal da passe til pinnekjøtt. Jeg rekker, dere har spist så mye, og jeg har nesten ikke spist noen ting, så jeg må bare ta en liten... Jeg skrabler så veldig, det er så mye på hjertet. Men jeg skal bare spise litt grann, før jeg tar en slurk av denne vinen, for det må jeg jo. Og så føler jeg at jeg må ha litt sennep. Sennep skal du få. Det men den, det jo ikke egentlig en del av den norske pinnekjøttet. Å ha en sånn Dijon-sennep. Nei. Det ikke til pinnekjøtt. Nei, jeg mente til ribben. Jo. Ikke sånn. Nei, du skal ha grov type norsk. Du skal ha grov type norsk, ikke sant? Og den der er mye mer pekant og mye kulere. Det ja, grov type norsk jo søt. Ja. Ja, ikke noe særlig. KDAV, har du hørt det? Ja. Det ligger i Berlin. Ja. Kaufhaus des Westens, som det står for, et kjøpsenter i Berlin. Jeg var der, det var lenge før vi fikk barn, så det begynner å bli noen år siden. Vi var der på kjærlighetstur. Og jeg veldig glad i sennep. Ikke glad i norsk sennep, noen bodsennep og sånt, synes jeg helt, bare søtt kliss. Men da kom vi inn på KDAV, så var det en avdeling for sennep. Altså det var sånn to-tre sånne rader nede, bare sennep, overalt. Og det, jeg kjøpte jo sennep. Og jeg fikk jo etter hvert beskjed, nå må du roe deg ned, du kan ikke ha med liksom... syv sennep igjen. Det ikke sånn vi oppfører oss. Jeg bare, fuck you, jeg på reise, jeg turist. Så jeg hadde lyst til å... Og det var det gamle forholdet hans. Ja. Nå er den litt. Neida, det er samme dama. Nei, vi har fått noe. Ja, så det er bra. Der ser du det svigermor å se på også. Team Rybbe er på plass, svigermor. Åh, hun er inne om å se på svigersønnen sin som sitter der og mesker seg med Team Rybbe. Og jeg fortalte jo da også om da men hvorfor jeg kjøpte denne genseren for å hygge meg i Bergen og sette pris på godt selskap. Men nå beveger vi jo oss over da i Italia-land. Og hvorfor skal pinnekjøtt passe til Chianti? Kastet ut et spørsmål. Helt stille. Så jeg har jo en lite... Jeg har egentlig aldri vært spesielt glad i sånne Chianti-viner. Men i hvert fall ikke klassiker. Jeg synes den også lukter fisk, ja. Er det meg? Er det koronaen som... Ja, du er den siste som har gått ut av koronadvalen, så... Jeg synes ikke den har noe rød fisk, men den har tydelige... Den har jo disse kirsebærtonene. Og så har den... ganske tydelige... frukt. Den var god, da. Det er en veldig deilig vin. Ja. Mm. Og... Men dette pinnekjøttet da, det det virkelig. Fordi at pinnekjøtt, hva det? Det daud sau, altså første. Nei, det ikke det. Det fjordårslam. Fjordårslam. Det For hvis du spiser sau som pinnekjøtt, da spiser du ulsokk. Ja, ok. Jeg trekker tilbake den, men det da lammekjøtt. Fjordårslam, Anders. Ja. Det tørka, fett, salt. Skal det avsaltes, vannes ut, og det, altså lam i seg selv, ikke så vanskelig å sette vin til. Og en libaneser for eksempel hadde vært veldig bra, en Chianti er veldig godt i lammekjøtt, Bordeaux er godt i lammekjøtt, altså, veldig, altså lam er kjempelett å sette vin til. Men så kommer denne kohlrabistappa. Ja, den dreper jo alt. Og ødelegger alt. Det er jo den som er problemet. Så derfor er det veldig mange
som tyr til sør, nei, litt sånn søtlige rislinger. Fordi at i søtlige rislingene, der har du en del sødmeting som kan ta opp den kohlrabi, den litt sånn stramme kohlrabi. Ole Olsen sier, ja. Den her var en nydelig driba. Mm. Mm. Og Are sier jo at, nå er min ordblindhet igjen, da. Carpe Tion finnes både i Magnum og Dobbelmagnum. Ja, og Dobbelmagnum koster 700 kroner, det vil si at Dobbelmagnum det er 3 liters flaske. Det er ganske kult. Det er ganske kult. Det er gøy. Og svigermor. Så nå hjelper de... Nå hjelper de deg på tippingen. Ja, men jeg kommer til å glemme det innen vi har kommet på den. Ja. Men... Den god til ribbe. Og her jo der pinnekjøtt og ribbe spiller litt på lag. Ribbe av fett og salt. Ja. Pinnekjøtt av fett og salt. Og her da tilbehøret. Som på en måte fucker opp ting. Fordi at det ikke så veldig vanskelig å sette vin til svin. Og hvor det denne porchetta for eksempel fra? Den fra Nord-Italia. Gjerne også da i Chianti. Eller Toscana. Der de har denne ribberullen sin, som helt fantastisk nydelig. Så du har de samme elementene i både pinnekjøtt og ribbe når det gjelder fett, men det det, den der rare tilsetningen. Nå vet vi jo at vi har jo så heldig at vi har noen som har testet disse vinene til pinnekjøttet. Vi tester jo til ribbe. Altså jeg fant ut at jeg orker ikke lage lutefisk, ribbe, pinnekjøtt og jordtorsk. Når vi tre personer som sitter og spiser. Det følte jeg var litt sånn overkill. Og her kommer spørsmål. Kan tilbehøret påvirke valget av vin? Ja, helt klart. Fordi det du sier om, at pinnekjøtt kan være noen griller det, noen har røkt, urøkt og så videre. Det, ja. Det ikke så vanskelig. Det lettere å forholde seg til. Enn mer uten potent, nei, mer uten kålrabistappe. Ja, for kålrabistappa ofte det noen som blander gulrøtt inn det, og så det kålrabistappa i seg selv. Nei, det jo ingen land i verden som spiser kohlrabi, bortsett fra i Norge. Som regel så bruker de det stort sett til... Russland vel mye... Ja, kanskje Russland, men sånn i England så bruker de det som grisefôr. Altså, ja. Det jo det de deler opp, og så lar de grisen spise det. Men her på Vestlandet så har de funnet ut at dette jo fantastisk og godt. Og jeg liker veldig godt kohlrabistappa, så du skal bare... Så det Arjen sier også, det jo tyttebær, for det har vi jo snakket om før. Ja. For det jo ingenting som passer tyttebær, var det ikke det? Tyttebær det vanskeligste alt, for der det så mye syre som dreper... Altså det blitt sånn, all vin blir metallisk med tyttebær. Så der Are helt, helt rett. Benytta litt forsiktig der. Kokken kom litt sent i gang. Og har nå på vinsmaking. Vi gleder oss til middag etter smakingen. Ja, sånn det. Men hvis vi tar utgangspunkt til, da, til ribba, så funker dette kjempebra med denne krydderlige, fruktige... Og ikke minst, det ganske mild krydder av denne vinen. Det ikke noe sånn, det ganske, det en kraftig vin, men det ikke noen kraftig vin. Jeg synes den var kjempegod. Mm. Da prøver vi litt sende på seg for å få liksom... Men det som så gøy, at jeg anbefaler masse vin til mat. Men det litt ut av... Av tro og ære, holdt jeg på å si. Altså, det ikke alltid jeg kan si... Altså, jeg har ikke alltid jeg har prøvd. Men det vi gjør nå jo kjempeviktig. Altså, funker pinnen her til ribbe? Ja. Funker IGT til ribbe? Ja. Altså, nå det spørsmålet. Funker Barolo til ribbe? For det den som jeg mener skal være den beste av disse her. Ja, ja. Så da det Trond og Siri. Du må ikke glemme Siri, hun sitter sosialt på den andre siden av bordet. Og folk av og til ser den fine alvelua. Ja. Og Tony Stark briller. Ja. Dere, du drakk vel Barolo til langt på natt i natt, tror du ikke det? Det husker hun ikke. Jeg vet ikke hva jeg drakk. Jeg unner at hun ikke drukna i jacuzzi, så jeg bare... Ja. Godt var det. For vi hadde jo smakninger, vi sendte jo med deg Barolo hjemme. Nei, vi drakk ikke noe rødt. Nei, dere gjorde ikke det. Ja.
Carbonettoen er god vin. Carbonetto er en kjempegod vin for pengene. Jeg synes jo Carbonetto som produsent, den kjørte med en smaking her litt tidligere, for et par uker siden, er en veldig kul produsent. Som jeg liker veldig godt. Og denne her, det som litt morsomt med denne her, er jo da en Barolo 2017. Den ganske fersk. Men det den som ute nå, for dette i går så drakk vi... 2016. 2008. Av samme... Hva var det familie. Som var 2016 i går? Det var... Det var... Det var den ene... Den ene... Den er veldig... Spanjolen, reserva. Den er veldig brun, ja. Den er allerede begynt å bli brun. Mm. Og nå må vi... Nå har vi har jo laget så fint kameraoppstilling her, så vi må få den inn på plassen sin, så ikke rødkålen tar plassen. Men jeg må bare... Er det noe galt med? Ja, det var det jeg også brukte på. Er det galt? Den lukter... Nå skal jeg bare skryte over... Hva? Smaker helt fint. Ja, det var det. Jeg skal bare skryte over den sprø svoren min, som er knasset, så... Jeg må smake den litt til, da. Men vi er da i Barolo. Druen heter da Pinot Noir, og vi har Barolo Quartz, og vi er da i Serra Lunga, og det kan dere se på kartet her, vi er da Serra Lunga de Alba, som det heter, der det står 7, og som dere ser så er det da 10, eller egentlig er det 11 kommuner i Barolo, og så er det 4 i Barbaresco, og så ser dere at Barolo ligger på den ene siden av Alba, og så ligger Barbaresco på den andre siden av Alba, i det der store kartet nede i hjørnet der, og jeg har... fått sånn tegnekart. Det er ikke jeg som har fått noen til å tegne det, men her ser dere da de forskjellige byene som ligger. Barolo by, det finnes en egen by som heter Barolo. Der har de Barolo museum og slikt, og alle disse, altså, du ser det er bare sånne små åskammer til neste by, og så er det sånn, der ligger Serra Lunga og så videre. Og hvis du drar, hvis du skal til Barolo, og jeg kan gjerne bli med på en tur til Barolo, så må vi til La Morra, som dere ser nesten litt oppe i toppen der. For det er så høyt punkt, så da ser dere utover hele dette fantastiske vinområdet. Og det er et fantastisk spennende sted. Men Barolo er da kongens vin. Er laget på druen, bare på druen Nebbiolo. Alt det lager er på druen Nebbiolo i dette området. Og har... Den er alt for ung da. Man merker at den er veldig ung. Men har... En sånn litt hint av kaffemoka, altså sjokoladetoner. Litt hint av ganske frisk syre. Men det er mørke bær, noen kryddertoner, og så litt bitt i tannet. Altså, ja, for du kjenner det i leppa, overleppa. Og dette bittet her, det er det vi vil ha. Hvorfor vil vi ha det? Jo, fordi at vi vil ha det til fett i ribba. Jeg synes det kunne funket i leppa, det. Hva sier du, Ron? Jeg er litt enig. Ja. For meg. Han er en veldig, veldig god vin. Ja, men ikke til maten. Men jeg synes den er god å drikke. Men... Hva som skjer i munnen, liksom? Blir den litt metallisk? Nei, det gjør den ikke. Ta litt sennep også. Ja, da må jeg ta en liten bit til. Ja, ja. Ta litt sennep også, for da får du krydderone når jeg får ribbe med sennep. Som har litt sånn spiciness i seg. Og vinen. Baroloen er litt tørrere i munnen enn de andre. Ja, det er det. Den er mye tørrere i munnen. Men når du får den sennepen, som har de spice notesene, altså det er mye tørrere vin, men også de har de kryddertonene, som gjør at det skal funke. Men som sagt, jeg har jo, dette er jo sånn rent teoretisk for min del. Jeg har bare funnet ut, eller jo, det er sånn, den vinen er sånn og sånn og sånn, maten er sånn og sånn og sånn, ergo, så skal det funke. Men det er ikke alltid det går.
Nei. Funker ikke? Nei. Nei. Jeg synes ikke det. Hva sier du, Trond? Ja, jeg skal smake det. Hjelper det mer med sennepen? Ja, helt klart. Mm. Men nå det mye sennep, og den jo en ganske pikant sennep. Mm. Liten skrettel bare. Vin har vi nok av, Trond. Den siste var best. Hva det sånn? Den siste var best til ribba, ja. Sier Svein. Ja. Ja, det ser du. Det er helt motsatt. Jeg synes de to første var best til ribba. Og igjen? Men smaken er jo litt som baken, da. Delt i to. Jo. Men dette er også utfordringen med julemat, eller mat som rett og vin. Ja, ja. For hva vil man ha en vin til å gjøre? Mm. Jeg synes den ble alt for tørr i munnen, hvis det var det det heter. Sånn. Ja, det dere ikke vet er at når vi er ferdige her nå, så har jeg et par viner til som vi må også teste, som jeg har vært litt usikker på. For at dette er eneste gang man får mulighet til å teste. Men jeg skal ikke spise bryma her da. Nei, du må ikke spise bryma. jeg har et par viner til som jeg har vært litt sånn, kan dette funke? Og så må jeg ha noen å kaste ball med. Men jeg synes at... Men er du ikke enig i at det skjer noe i munnen? Som ikke skjer med vin? Jeg må... Gå tilbake på... Hørte nettopp. Fannens koronakvitten passer også til ribba, sier Sven på Austevoll. Han er full fest der borte. Akkevitt og vin og øl og... Til slutt så funker jo bensin også, da. Jeg synes faktisk kanskje at baronen passer bedre enn... Synes du det? Dag og Jorlo, ja. Vet du hva? Kanskje jeg synes det, altså. Hva synes du? Jeg synes faktisk 2 eller 3 passer best for meg. Enig. Men jeg vet ikke hvorfor. Det kan jeg ikke svare på. Nei. Men jeg synes det blir veldig sånn... Det er et annet som skjer. Ja. Fordi med den drakken så er det en nylig vin. Ja, den er veldig god. Men ikke til maten. Ja. Ikke til maten i det hele tatt, synes jeg. Den Rivas, hva ser du for noe? Reservan fra den lotte som møtte vår. Ja, som smakte i går. 12 eller 10 år, den. Ja. Over det topp? Nei. Det var det ikke. Nei. Men det vi kan gjøre, er, jeg har jo Magnumen fra i går. Ja. Vi kan ha den som en ekstra... En sånn bonus. Vet du hva, det hadde vi aldri gjort. Så lenge jeg har holdt på, så i dag, mine damer og herrer, så skal vi da kjøre ekstraordinær bonusflaske. Ja, vi kan blast da, men... Nei. Men flaske. For å bare se som en sånn ekstra vin. En til glass? Nei, du får bare drikke ut et glass, du føler du... For dette er jo da... Marietta Reserva, du gikk i champagneglasset, du er rett på champis. Skal jeg drikke ut... Ja. For det er jo mange som skriver at Rioja passer til. Og da var det sånn at det var bare Trond og jeg som var her i går. Så det går ikke. Det var litt vanskelig å sette dem foran sånn, så dere ser hva det er. Det var litt vanskelig for meg å drikke opp denne Magnumen helt alene. Dog skal det sies at jeg drakk opp Dalmauen ganske greit. Den fiksa jeg fint, den koste jeg meg godt med. Jeg tror både Carpinetto og beroligende kan bli bra til pinnekjøtt etterpå. Pinot Noiren er en god drikkevin, sier... Beroligende er det da pinnekjøtt? Lurer jeg på. Det kan være oksy. Jeg tror han mener at det ikke er Carpinettoen og litt
Paracet. Altså, det dette det som det gøy, da. Jeg må arme drive. Ta en Norwegian Arms. Norwegian Long Arms? Mm-hmm. Det lang, da. Og folk sier jo at Rioja skal passe til ribbe også. Kanskje litt mer krydder. Med sennepen, så synes jeg ikke passer. Nei. Uten sennepen, så passer den. Ja. Jeg tror jeg må ha litt saus av deg, hvis det mulighet for det borte der. Zevs. Zevs. Da får jeg saus rett på. Men det alt for litt skryt av ekstremt bra svor, bare så det er sagt. Det liksom, det halve julen. Ja, den var ekstremt bra. Ja, på julemiddagen hos oss. Vi, Kjell. Ja. Ja, det er bare vips. Vi skal bare vipse den på 90-19-63-22 etterpå. Ja. Ja. For det er veldig bra svor. Jeg vet ikke hva jeg synes om den. Beroligende. Barolo. Jævla Olisse. Det er enig. Autokorrekt. Han har i hvert fall en snill... Han har i hvert fall en veldig sånn snill autokorrekt, da. Her står det også... Baroloen er litt tørrere i munnen enn andre. Det så vi kanskje. Og det noe. Hva skjedde? Jeg var ofte. Litt sånn long-covid. Stopp opp. Brokvid. Åh! Nå kom det. Kom med tips til sprøs vår. Det er... Jeg lagde ribba sånn som jeg ville ha lagd en asiatisk ribbe. Ja. Det vil si at jeg legger den opp... Nei, ja, jeg legger den opp ned først i et fat full av salt i et døgn før, som tørker ut svorflaten, og så tørker jeg over den. Tørker av det? Tørker av alt, og så skyller jeg, og så la jeg da... Skyller du? Jeg skyldte formen for den full av salt. Ja, ja, ja. Ikke og så hevet jeg, la jeg masse sånne aluminiumsfolie i bånd, så jeg fikk den opp. Og så la jeg på en brikk lag med salt og pepper på toppen. Og så holdt masse vann i bånd for at du trenger fuktigheten. Og så satte jeg den på 100 grader i 2 timer. Det var ikke mye. Nei, og så siste halvtime 40 minutterne, så satte jeg opp på... Av de 2 timene? Nei. Eller 2 timer? Først 2 timer. Ferdig. Ja, ferdig. Så satte jeg opp til 225, altså grandiosa temperatur. Ja. Og så lot jeg den stå i dag. Og så begynte klokka nærmere seg klokka 7. Så da så kjente jeg bare over. Den var bra, men jeg manglet den lille siste finishen. Så da skrudde jeg på grillen i 3 minutter, og så bare hadde jeg ikke tid lenger, så dro jeg den ut, så var den perfekt. Så... Alt dette her kan dere se hvis dere går på nettavisen sine sider, og så går dere til søker altså asiatisk ribbe. For Rudi og jeg lagde asiatisk ribbe. Ja, han har bursdag i dag. Han har bursdag i dag, jeg har ringt han og gratulert han. Som var helt insane perfekt. Og så tenker jeg, hvis det funker på asiatisk ribbe, så må det jo funke på vanlig ribbe også, for at den ikke er rullet inn. Mm. Og det har jeg jo hardcore bevis på. Det sønnen sier jeg er helt enig med han. Hva sier han? Han sier at han synes de 3 siste passet til ribba. Mm. Han synes ikke boblene passet. Han synes de 3 siste passet. Nei, de 2-19 synes jeg passet. Du er ikke på Barolon? Hva? Hvordan synes du den... Nei, synes ikke den passet. Nei, da tar vi og flytter Marquesen bak. Det er greit å få drukket litt av den, da. Så den er stor. Er stor og... Vi har ikke så mye gjester om dagen. Nei, det er samme at den er for tørr. Ja. For tørr? Ja, jeg skjønner hva du mener. Ja. Det er liksom igjen hele... Mat-tørr. Ja. Men, ja. Da har jeg bonusspørsmål da. Ja. Siden det står alltid om dette her i alle aviser i Norge, at en veldig stor prosent av dere i Norge spiser grandiosa til jul. Hva? Passer til grandiosa?
Det står at det spises 30 000 grandioser på julaften. Ja. Det kanskje det 40 000 eller 5 000, det ikke så farlig, men... Det mange. Det mange, men... De spises ikke så middag. Det var akkurat det siden. Det til lunsj? Mm. Jeg tror det lunsj. De bare, åh, nei, nå har vi... Nå har vi noe mat, så bare, ok, vi kaster inn en grandis før julematen. Ja. Så det ikke det at det tusen på tusen av nordmenn som har... Grandis jul med, selvfølgelig. Pynta sitt jul. Jo, ja. Det sikkert noen som ja, har det som... Det helt sikkert noen som har Grandis døgnet rundt, år rundt, om spiser Grandis hele tiden. Jeg synes jo at Grandis kanskje den tristeste pizzaen du får tak i. Da synes jeg Dr. Oetker bedre hvis man skal dreve med frossenpizza. Men vi det landet i verden som spiser mest frossenpizza per innbygger. Så dette vi jo veldig, veldig glad i, og man skal ikke kødde med Grandisen. Og... de har jo, Jenny Skavlan ble jo kjent på grunn av Grandisen, så ja. Det jo... Bra. Nei, var det det? Mm. Det var ikke den der 50 spenn du fikk seg greit. Big one, nei. Nei, full pakke shabalabalong. Ja, det var det. Jeg tenkte på han femtelappen, han som kysset han femtelappen. Ja. Men uansett, Jenny Skavlan var hovedrollen i ja. Den filmen inni kroppen, når hun var liten. I jakten på dyresteinen. Mhm. Den hadde nok kommet frem uansett. Bare grandiosa reklamen var en steg på veien. Men jeg synes, hvis vi må arrangere, vi har kjørt ribbe, og snart skal jo Andrea og dere kjøre bindkjøp. Han legger ut det i kommentarfeltet, sikkert hva han føler. Ja. Jeg synes faktisk Baroloen var den som jeg likte best til ribba. Hvorfor det? Fordi at... Den har litt av den tørrheten som passer til saltet. Men synes du det var alt for tørt? Ja, for du blir tørr i munnen, ja. Men det antagelig at den litt ung. Hadde vi hatt den fra 2008 som vi hadde i går, så tror jeg kanskje den hadde vært bedre. Ja, fordi den var jo bløtere. Ja. Ja. Men jeg synes jo både, altså jeg synes jo her har vi jo Pinot Noir. Den har jeg ikke lenger. Jo, den har jeg, ja. Jeg synes Pinot Noir og den andre. Og den blir kanskje litt for kirsebærsøt. Ja. Det blir litt for mye saft. Så, men det gjelder å finne sine... Men det den som lukter rødfisk. Ja. Mm. Og jeg har jo, i andre medier, så har jeg jo snakket om en vindrus som heter Scopettino. Som en veldig, veldig ukjent drue i Italia, som holdt på å dø ut. Og den, altså det var, jeg tror de hadde 13 busker igjen eller sånn, altså vi nede på det nivået. For det på, i 1970-80-tallet i Italia så skulle alle drive med internasjonale druer, det skulle være Merlot, det skulle være Cabernet, det skulle være disse store. Så da nappet de opp alt, og det var faktisk ikke lov å jobbe med disse lokale druene. Så var jeg en gammel tante, som heter Monica. Nei, det ikke Monica, men hun kunne ha gjort det. Som da hadde en liten hage med skøpetinoplanter. Så var det en produsent som heter Rocca di Chiala, som de holder til helt ved grensen opp Slovenia, i nord i Italia, opp nesten mot Østerrike, på, helt ut ved siden der. Som hadde da 8, 10, 15, 20 planter, altså. Hadde noe i hagen. Og så dette fikk Rocca di Chiala nyss på. Og så har de forplantet opp det igjen. Altså nå, ja. Og nå er jo snudd, ikke sant? Nå skal vi gjerne ha de gamle lokale kortreist. Nå skal ikke vi ha de store trendene lenger. Nå skal vi ha de små. Og det veldig fascinerende, for nå begynner den å komme da, men nå jo problemet at vi nordmenn aner jo ikke hva Scopettino er. Enda. Ja, det mange som har prøvd nå. Jeg ringte, for jeg skulle skrive en anmeldelse, så vet jeg at Rocca di Chiala har den beste Scopettino. Og så ringte jeg hjem på døren, og så sa jeg, du, jeg skal skrive en sak om dette her, hvordan, for at ribbe den helt magisk. Ja, vi ga opp det. Altså, vi ga det ikke mer. Og hvis du går inn på Polo og søker opp Scopettino, for det første så er det umulig å stave det, for det jo veldig... Scopettino? Du høres ikke fullt, bare det?
Og så søker du opp, så er da, det er 19 viner, og 8 av de er Rocco di Gallia, altså, og de har gitt opp. Det vil si at det finnes 3 viner her og 2 viner der på et lager, som sendes ut, ikke sant, og så blir det utsatt. Men hvorfor Gallia? Ja, det var importøren som ga opp. Importøren ga opp, altså de gidder ikke mer, det er ingen som bryr seg. Nordmenn jo, gidder ikke å... Jo, men det fine med Vinmonopolet er at de hjelper jo det. Så jo, hvis vi er en hel gjeng med mennesker som spør etter en spesiell ting, ja, så setter jo de julen i gang. Så vi kan jo selvfølgelig lage Save Scuppettino. Så er det en Make Scuppettino Great Again, mener du? Er det det du ja, det, vil si? Altså, ja, det er Make Silvane Great Again har vi også, men ja, også vi har kanskje Make Scuppettino Great Again. Ja, fordi Silvane begynner jo folk å prate om. Det begynner å bli... Ja, der har jeg satt i gang. Jeg vet ja, ja. Det er lenge siden jeg har pratet om Silvane, forresten. Ja, og lenge siden jeg har smakt noen Silvane også, så det må vi gjøre med. Men Scuppettino er kanskje den aller, aller beste druen til ribbe, mener jeg, i mitt hode. Men? Og jeg har prøvd et par, men det er, som sagt, det er ikke noe poeng å snakke om det, for det er jo ingen som får tak i det, og det er veldig veldig. Ja. Tre ting. Ja. Kjetil Kjartan, han sier ikke julmat, men grønn oliven. Pinoen var veldig og god sammen med den. Ja. Neste mann sier at de pinnekjøttet, han skal kommentere det etterpå. Han ja, tror mest på den Carpinettoen. Ja. Og så er det Morten som sier litt off. Men hva har dere i dag, nei, om hva vi har i dag, men hva tenker du om en Kruger Rumpf, Burgund, nei, hva står det? Burgberg, Riesling, Jege. Ja. Her, dette var jo snakket vi litt om i sted. Med vin til altså hvitvin til ribbe, pinnekjøtt og så videre. Forrige helg så hadde jeg satt en øfte pappsmaking hjemme hos Ole Morten Føreland som jobber i radio P5 eller P4 er det faktisk nå. Mm-hmm. Og etterpå så skulle vi ha pinnekjøtt. Og så hadde jeg med et par flasker hjemme. Altså det, som sagt, jeg må jo forske på dette. Jeg kan liksom ikke... Det er play with wine. Så jeg hadde med blant annet en GG Riesling, som jeg synes passet helt ok. Det var ikke en Kruger Rumpf, vel å merke. Men så hadde jeg også en Chateau Bala Riesling fra Slovakia. Og i Slovakia så har en som heter Egon Müller, kjøpt et vinslott. Ja, han har blitt masse penger, så han kjøpte et vinslott. Det er leit når det skjer. Når du har litt mye penger, så kan du kjøpe det meste. Så han kjøpte et vinslott og begynte å lage Riesling der. Og den Rieslingen, Chateau Bala fra Slovenia, Slovakia, sånn blir det, om man hadde det riktig, Slovenia, Slovakia. Slovakia er den beste, den aller, aller beste hvitvinen jeg har smakt til pinnekjøtten noensinne. Det var som Ramsey hadde sagt på Big Brother i 2001, det knuller i munnen. Ja, for å bruke et gammelt uttrykk. I Austevoll syns vi til ribbe og generelt at rekkefølgen er 4-3-2-1. Ja, sen. Så Baroloen, Carpinettoen, Pinoten og bommene. Det, og det vet jeg du syns da. Ja, altså... Man kan ikke være uenig med Austevoll. Nei. Jeg er ikke enig. Nei, ikke enig. Jeg sier 3, 4, 2. Altså, du har Carpinettoen som første? Nei. Jo, 3, jo, ja, 4, 2, 1. Ja. 1, 2, 3, 4. Oi, Baroloen til sist. Ja. Jeg synes, ja, desidert til sist. Jeg synes det var helt forferdelig til maten. Ja. Da er det vanskelig å ha deg som besøk, da. Ja. Og folk som lurer på hvorfor jeg og kona er allerede deler en plass. Der fikk det det svaret. Ja. Men dette har vært en bra... Absolutt. Bra priser. Smaking. Og, ja, priser, ja. Ja, vi melder vi raskt, da. For vi priser... Jeg vet at den ene er billig. Ja. Jeg husker ikke hvem som var billig. Nei. Det er en champagne. Ja. Så da er du automatisk 350 kroner for en champagne, tror du? Ja. Jeg sjekket i sted. Jeg har... Nå driver jeg og trykker på feil... Det var ikke det hele tatt. Få se. 359.
Der har du, der har du fint. Ja. Ok, Pinot Noir, var det den du sa det var billig? Så hvis det var den du sa det var billig, så det 100, nei, det mer. Det 169. 122,90. Oi! Det billig. Det nesten ikke flaskepriser. Eller? Nei, det veldig billig. Kortenettoen. Rett ut av for Chianti. Ja, det en IGT. Det en IGT. 230. 144. I dag du helt ofte opp. Ja, i dag også. Ja, det bra. I går var du ofte den andre veien, men... Barolo. 170. Det Barolo. Barolo. Den må være mer. Den 235. Altså, vi i Barolo. Jeg tror ikke du får en Barolo til 235. Nei, ok. Jeg trener da. Ja, det akkurat det der. Jeg trener blakk. Så, litt off. Men, som sagt... I positiv forstand, ja, ja. Du, altså når du sier på januaren koster 170, koster 122, så det selvfølgelig det et kjempepluss. For den, ja. Og for dere som ikke har vært med på dette før, Trond en mann av folket, så han setter... Og jeg har aldri lest meg på vin i mitt liv. Nei, så han setter da pris, han setter prisen på hva han mener det skal koste, og i går så var det ofte den andre veien. Da bommet jeg fælt, men, ja. Men det, jeg ble litt lurt da, og så det i går. I går var det en sånn knotete dag, ja, det var. Og Magnum og... Ja, det var, var Magnum. Magnum som vi var innom, som ikke funket, da en Magnum fra Moretta til 500 kroner for en Magnum. Det billig. Ja, det billig. Så det morsomt mye. Så da har vi... Jeg vet ikke, hva sier folket om rekkefølgen, for det har vi har ikke fått... Det bare en rekkefølgen. Vi har bare fått Vævstål. Kanskje vi kan også få det fra, hva heter det på der, Båstadmyra? Så alle ja. Andre synes Barolo passer til Rimberg? Ja. Ja. Bård, han sier takk for hyggelig smaking og gode ja. Smaksinnspill til julens glede. Ja. Det blir jo mer smakinger. Ja, altså, men vet du hva det blir før jul? Nei, det blir romjula. Ja. Lille interessant, så skal vi teste champagne, dyre champagne. Og da må du kjøpe champagne-stoppere, for da har du liksom, altså, for det første, la oss bli enige om det at man drikker ikke champagne klokka 12. Ferdig. Jo, du kan drikke champagne klokka 12, men ikke den dyreste champagne klokka 12. Ikke ute i plassglass. Når du skal drikke den dyreste champagne, du skal drikke gjerne klokken 7, 8, 9, 10. Altså ja. Før maten gjerne, eller under ja. Maten. Ja, helt enig. Vi skal dra på med noen champagne, det koster vel godt, altså nesten dyreste opp under 1000 kroner. Så dette blir ordentlig, ordentlig fest. Og da... Er det viktig at vi har champagnestoppere dagen for dagen, for da kan man sette på champagnestopperne, sette dem i kjøleskapet, så har man startet, altså tenk å starte kvelden. Da har du an med masse apelsinsaus og... Skal vi an i år? Vet ikke. Jeg vet ikke hva det skjer, jeg elsker med an eller kalkun. Ja. Jeg blir an, gjør vi ikke? Det enklest. Sven sier at sidemannen hans enig med deg. Nei! Det bra. Rimelig tomt for de champagnene gitt, sier Kjartan, men jeg tror det kan bestilles. Det skal være mulig til å bestilles, for det har jeg fått beskjed om at det skal være mulig. Ja. Og det håper jeg for Guds skyld at det er. Der alle er bestillet allerede. For dette er for først så er det ikke champagne som... Folk har hørt så veldig mye om det, er veldig lite og litt utkjattus, så det blir spennende å se om hva vi synes om det. Og så er det da tre forskjellige champagner fra samme hus. Åh, hva tror du om iseplet til dessert? Det er jo borte fra Lier. Han, den er, jeg tror jeg er litt glad i denne, hvis denne vet at den er søt. Ja, jo, men det er jo dessert. Det er jo det som er gøy. Ja. Altså, jeg sier til Bård, så sier jeg dropp. Dropp Recioton eller ja, da hadde jeg heller gått for Lier. Hva heter den? Iseplet. Eggegård. Ja. Ja, men det flere som har iseplet, men er det Egge som har det? Men så er det også et iseplet fra Danmark. Den helt vild. Men du vet jo hvorfor den heter iseplet? Ja, fordi høstre... Vi snakker om en drikke. Alkohol? Ja. Som ikke høstes før... Den presses ikke før den har vært fryst. Altså, ja. Den har vært frossen. Ja. Så det henger på busken til... Ja, det blir som en gunkål. 4, 3, 2... Og så bare du en til en annen. Ja, 4, 3, 2... Alle er motsatt av meg.
Ja, ingen er enig med det, Siri. Og det er ikke første gang det har skjedd. Så det, sånn er det bare. Med det så takker jeg for dagens smaking. Jeg ønsker alle en riktig god og hyggelig juletid. Nå er det ikke noen smaking før i romhjula. Men tross alt er det noen dere lurer på, og jeg kommer til å komme opp med, ut med litt vinanmeldelser til uka også, så det kommer til å bli aktivitet. Men som Are alltid sier, husk å invitere inn gode venner og kjente inn i vingruppa. La dette bli et arnested for positivitet, vinglede og interesse. Og takk for en hyggelig selskap, Magnus. Skal se, nok en gang har vi smakt med våre venner, tror du, Magnus og Marie, mens vi har koset oss med mat og vin. Og må sette Barolo Doggiolo som favoritt, uavhengig av hvem av oss du spør. Dette her er gøy! At jeg har da sittet og skypet mens vi har pratet, så har vi også sittet på hver sin planet. Veldig gøy. Takk for det, Gail, og god jul! God jul, ja. Sier da Ole Johan. Jeg synes det var veldig gøy at folk kan ha Skype-selskaper med hverandre. Med, samtidig som... Samtidig som ja, ser en... Grei. Jeg holder da quiz på noe online quiz da, og der er det et lag som er veldig glad for at det har blitt lukket ned i Norge, for de sitter i Meksiko. Så hun, det sitter da tre personer i Meksiko, er med på quiz på Peloton hver tirsdag i en gruppe som vi har da i Norge, og de synes det er kjempegøy. Så der fikk jeg god jul fra Bård, og veldig hyggelig, kjekt og lærerik, sier Ingeborg Sjåstad. Takk for flott smaking, sier Sven. Og takk for at jeg får lov, og vi får lov, ja, ja, å sitte her og fjåse og tulle og tøys med vin. Jeg håper dere lærer noe. Og, som sagt, man blir ikke alltid enig om hva som passer best. Nei, men jeg bor sammen med. Ja, dere blir aldri enige. Nei, vi må ha alltid to flasker. Ja. En som hun liker, en som jeg liker. Ja. Og så, det er jo en kjempegod din, for da har du en egen flaske som du drikker som hun liker. Nydig opplegg, ikke stopp. Absolutt ikke. Kjartan, dette her skal vi fortsette med videre. Vi har da Folke, som heter Trond, og i for seg i dag Siri. Litt vrint folk på Siri, men det får vi bare godt ta. Og da ekspertisen, som da skal være meg. Som vi hører på da. Ja. Så, men altså, jeg må bare si at ikke vær enig med meg, for det er jo liksom ikke poenget. Det er jo ikke nødvendigvis at du skal ha en samme smak som meg, men jeg har mine smaker, og så finn ofte ut, hvis du kjenner noen, også, som for eksempel Pole, så har jeg Frode Bollmann, som jeg synes er en fantastisk fyr. Vi snakker det samme språket. Ja. Så når jeg lurer på det og det og det, så sier de, ja, hva med den og den og den? Ja. Og gå, finn din venn på Pole. På Pole. Det er lurt. Det har jeg også. Har du Frode? Nei, jeg har hun ene som jeg ikke husker noen på. I Asker, du? Nei, på Holmen. Nei, jeg bor ikke på Holmen. Og hun med rødlig håret? Hun er... Åh, nei, rødlig er det ikke. Nei, jeg husker jeg beskriver hva den heter. Ja. Men samme med filmpolitiet, der har jeg to som jeg, hvis de liker den, så liker jeg filmen. Ja, sånn er det. Jeg synes det var deilig med Barolo i dag, selv om det var i det yngste laget. Og så håper jeg at dere får en fin tid. Nå frem til jul, ikke stress for mye, hold dere hjemme, og ikke minst... Ikke bulk lille julaften. Jo, det er den dagen. Bitte lille julaften som er en bulkedagen, ikke? Jeg tror det var lille julaften. 22. er den store bulkedagen, hold dere unna for det, og skal dere lage ordentlig ribbe med sprøsvor, gå inn på nettavisen, asiatisk ribbe, søker opp, og så finner dere filmen der jeg og Rudi driver vimsene med noe mat og greier. Da tror jeg faktisk anbefaler en Chianti, og Rudi hadde bursdag i dag, som jeg sa. Han ringte, jeg ringte meg forrige dag, og han sa, skal du snakke om den Chianti, den som var så god, så det er bra. Men du, det er en som kommenterer genseren min. Ja. Ingrid. Den kjøpte jeg på Sandvika Storsenter eller noe sånt. Den skal ikke være vanskelig å få tak i. Hvis du går på julegenser.no og så videre, ja, så skal den her være ganske grei skuring. Jeg var jo så late Norland før i dag. Med Guinness genser og Guinness øl i glasset. Det gikk ræva. Men ribba funket hvertfall. Så Ingrid Elise Husby. Denne her trenger Ole. Ole Harald Olsen, ja, trenger Team Rive. Ja. Han kunne fått min, hadde den ikke vært så sped. Med det så gir vi oss for i dag. Skål, ha en riktig god førjulstid. Ha det bra. God jul.